Leksjon 1. Eventyr etter arbeid. Hei, Anna. Hva endte du opp med å gjøre etter jobb i dag? Vel, det var en så fin kveld, så jeg bestemte meg for å utforske en ny tursti i nærheten av huset mitt. Oho, en tursti? Det høres gøy ut. Hvordan var opplevelsen? Det var flott. Stien gikk gjennom dette vakre skogkledde området. Det føltes så fredelig og forringende. Det er kjempebra. Jeg elsker å være ute i naturen, spesielt etter en lang dag på kontoret. Meg også. Det er bare noe med å få litt frisk luft og trening som virkelig lader batteriene. Absolutt. Kom du over noe interessant dyreliv eller habitater underveis? Ja, faktisk. Jeg oppdaget noen forhjort og til og med et par forskjellige fuglearter jeg ikke hadde sett før. Hvor kult! Jeg liker alltid å se den lokale flora og fauna når jeg er ute og utforsker. Samme her. Det er som en liten naturoase midt i byen. Det er skikkelig pent. Jeg må kanskje bli med deg på en av turene dine etter jobb en gang. Det burde du absolutt. Jeg vil elske selskapet. I tillegg kan jeg vise deg noen av favorittstedene mine. Det høres fantastisk ut. Jeg kunne bruke flere muligheter til å komme meg ut og nyte naturen. Definitivt. Det er en flott måte å slappe av og lade opp etter en travel arbeidsdag. Sikkert. Jeg er glad du hadde det så fint på turen i dag, Anna. Takk, John. Det var den perfekte måten å avslutte dagen på. Jeg gleder meg til å dra tilbake. Jeg klandrer deg ikke. Bare gi meg beskjed neste gang du planlegger et eventyr etter jobb. Vil gjøre det. Jeg gleder meg til å dele opplevelsen med deg. Fantastisk. Det er en plan. Dette gjør meg veldig spent på å komme ut oftere. Fantastisk. Jeg vet at du kommer til å elske det. Naturen har en måte å forringe ånden på. Jeg kan allerede føle det. Takk for anbefalingen, Anna. Jeg setter pris på det. Leksjon 2. Utforske lokale nyheter. Hei, Anna. Har du en favorittlokalavis du leser? Hei, John. Det gjør jeg. Jeg liker å lese Dagsavisen for å holde meg informert om hva som skjer i byen vår. Det er flott. Jeg er på samme måte. Jeg liker ofte å lese avisen om morgenen. Samme her. Det er 3 forskjellige aviser publisert i byen vår, så jeg prøver å se på en rekke av dem. Ja, det er en god tilnærming. Å sjekke flere kilder hjelper deg med å få en godt avrundet visning. Nøyaktig. Jeg synes det er fascinerende å sammenligne perspektiver og dekning av lokale hendelser. Definitivt. Det er utrolig hvordan forskjellige aviser kan fremheve unike vinkler på de samme historiene. Absolutt. Har du en personlig favoritt blant de 3 avisene her? Du vet, jeg har en tendens til å trekke meg mot den daglige Metroavisen. Jeg synes rapporteringen deres er balansert og grundig. Ja, det er et solid valg. De gjør en utmerket jobb med å holde samfunnet informert.
Avtalt. Og jeg liker at de har en god blanding av harde nyheter, lokale interessestikker, og til og med noe morsomt innhold. Ja, den godt avrundede tilnærmingen er virkelig tiltalende. Det gir en hyggelig lesing. Sikkert. Greit. Jeg skal sørge for at jeg henter en kopi på vei inn i morgen tidlig. Høres ut som en plan. Jeg må sjekke det ut også. Dette har vært en god diskusjon om lokale nyheter. Definitivt. Det er alltid bra å holde seg oppdatert på hva som skjer i samfunnet vårt. Leksjon 3. Handletur. Hei, Anna. Skal du til butikken senere? Jeg må plukke opp noen ting. Utmerket timing, John. Jeg var akkurat i ferd med å dra ut på en shoppingtur. Trenger du noe spesifikt? Vel, jeg går tom for noen grunnleggende kontorrekvisitter, penner, notisblokker, den slags ting. Fikk det. Jeg kan definitivt holde øye med dem. Er det noe annet du leter etter? La meg tenke. Jeg kunne trenge en ny datamus hvis du tilfeldigvis ser noen gode tilbud. Ok, kontorrekvisita og en datamus. Bemerket. Jeg skal sjekke elektronikkdelen. Perfekt. Takk, Anna. Jeg setter stor pris på at du plukker dem opp for meg. Ikke noe problem i det hele tatt. Jeg tar gjerne tak i dem mens jeg er ute. Er det noe annet du trenger? Jeg tror ikke det. Bare de viktigste elementene vil være flotte. Prøver å fylle på det grunnleggende, vet du. Absolutt. Det er alltid godt å ha de viktige forsyningene for hånden. Jeg skal holde øye med. Fantastisk. Jeg refunderer kostnadene når du kommer tilbake. Bare gi meg beskjed om totalen. Høres bra ut. Greit. Jeg drar for å shoppe litt. Er det noe annet jeg kan hente til deg? Jeg tror det dekker det. Takk igjen, Anna. Ha en flott tur. Du er velkommen, John. Vi sees senere med de nye forsyningene dine. Kos deg med resten av dagen. Du også. Chat med deg snart. Leksjon 4. Øk selvtilliten. Anna, kan jeg spørre deg om noe? Jeg har følt meg litt usikker i det siste. Selvfølgelig. John, hva er det som skjer? Jeg er her for å lytte. Jeg har tvilt på meg selv og mine evner. Jeg frykter smerten ved å bli avvist. Jeg forstår den frykten, men husk, du er nok. Tvil aldri på din verdi. Tror du virkelig det? Noen ganger føler jeg at jeg ikke er god nok. John, du er så dyktig og talentfull. Ikke la de negative tankene få deg ned. Jeg prøver å være positiv, men det er vanskelig noen ganger. Jeg vil bare føle meg trygg på meg selv. Jeg vet at det ikke er lett, men du har så mye å tilby. Fokuser på styrkene dine, ikke svakhetene dine. Du får det til å høres så enkelt ut. Hvordan begynner jeg å tro det om meg selv? Det krever øvelse, men vær snill mot deg selv. Feir de små gevinstene dine, og ikke vær så hard mot deg selv.
Ok, jeg skal prøve det. Det er bare vanskelig når jeg sammenligner meg med andre. Jeg vet, men alle er på sin egen reise. Sammenligning er gledens tyv. Omfavn din unikhet. Du har rett. Jeg må slutte å bekymre meg for hva alle andre gjør. Nøyaktig. Bare fokuser på å være den beste versjonen av deg selv. Du har dette, John. Takk, Anna. Jeg setter stor pris på at du tok deg tid til å oppmuntre meg. Det betyr mye. Leksjon 5. Teknologitransformasjon. Hei, Anna. Husker du da vi var yngre og datamaskiner fremdeles var litt av en nyhet? Å ja, det gjør jeg definitivt. Det er utrolig hvor raskt teknologien har avansert. Absolutt. Jeg husker da familien min først fikk en datamaskin. Det var en så stor sak. Samme her. Da var målet å kjøpe en datamaskin innen år 2000. Haha, ja. Og da 2000 rullet rundt, hadde datamaskiner blitt veldig vanlige. Nøyaktig. Det er sprøtt å tenke på hvor mye de har utviklet seg og blitt en integrert del av hverdagen vår. Tuller ikke. Jeg husker da internett fremdeles var oppringt og nettlesingen var så treg. Herregud, oppringingsdagene. Venter for alltid på at en enkelt webside skal lastes inn. Haha, ja. Og nå har vi lynraskt bredbånd og smarttelefoner i lommene. Utrolig, ikke sant? Teknologi har fullstendig forvandlet måten vi lever og jobber på. Definitivt. Jeg lurer på hva de neste store fremskrittene blir. Virtuell virkelighet? Kanskje? Åhå, det er en interessant tanke. Jeg kan bare forestille meg hvor oppslukende den teknologien vil bli. Ikke sant? Mulighetene er uendelige. Det er en spennende tid å være i live, det er sikkert. Absolutt. Jeg er nysgjerrig på å se hvordan teknologien vil fortsette å forme fremtiden vår. Meg også, men en ting er sikkert, endringstempoet bremser ikke snart. Det er helt sikkert. Det har vært en utrolig reise, og jeg gleder meg til å se hva som blir neste. Samme her. Fremtiden er lys, min venn. Leksjon 6. Fremveksten av tegneseriekultur. Hei, Anna. Så du den siste superheltfilmen som nettopp kom ut? Åhå, nei, jeg har ikke sett den ennå. Jeg har tenkt å sjekke det ut. Er du en stor tegneseriefan? Absolutt. Jeg har elsket dem helt siden jeg var liten. Historiene og karakterene har alltid fascinert meg. Det er så kult. Jeg må innrømme at jeg ikke pleide å være veldig interessert i tegneserier, men de har definitivt vokst på meg. Ja, tegneserieindustrien har virkelig eksplodert de siste årene. Det har blitt en stor del av populærkulturen. Definitivt. Jeg mener, hvem hadde trodd at en enkel tegneserie kunne bli en så massiv industri? Ikke sant? Det er ganske utrolig. Kanskje dette betyr at historiene og karakterene virkelig resonerer med mennesker på et dypere nivå. Det er et flott poeng.
Det må være noe med kreativiteten og fantasien som trekker folk inn. Absolutt. Verdenene og karakterene skapt i tegneserier tilbyr en flukt som folk synes er veldig overbevisende. Jeg kan se det. Historiefortellingen er så engasjerende, og det visuelle er bare fengslende. Helt og fullt, og nå med alle filmatiseringene, gjør det historiene enda mer tilgjengelige for et bredere publikum. Nøyaktig. Det er kjempebra hvordan tegneseriemediet har utviklet seg og funnet mainstream-suksess. Definitivt. Jeg er spent på å se hvordan bransjen og fandom fortsetter å vokse i årene som kommer. Meg også. Det har vært veldig fascinerende å være vitne til dette kulturelle skiftet. Tegneserier har kommet så langt. Avtalt. Det viser bare kraften i god historiefortelling og innovative ideer. Absolutt. Jeg gleder meg til å dykke inn i den neste store tegneserieblockbusteren. Samme her. Det kommer til å bli en spennende tur. Leksjon 7. Utforske reisealternativer. Hei, Anna. Jeg prøver å planlegge en stor tur og kan bruke innspillene dine. Åhå, en tur. Så spennende. Hva slags eventyr tenker du på? Vel, jeg vurderer noen forskjellige destinasjoner og prøver å veie fordeler og ulemper. Ok, la oss høre det. Jeg er glad for å låne et øre og dele tankene mine. Flott. På den ene siden er jeg virkelig tiltrukket av den tropiske øferien, vakre strender, fantastisk mat og en super avslappende stemning. Det høres himmelsk ut. Sjansen til å slappe av og lade opp kan være akkurat det du trenger. Nøyaktig, men så er jeg også fascinert av den historiske biten, så mye kultur og arkitektur å utforske. Godt poeng. Den typen oppslukende kulturopplevelse kan også være utrolig berikende. Avtalt. Det er en tøff beslutning, balanserer avslappning og eventyr. Hva tror du? Vel, med tanke på disse aspektene, vil jeg si at det virkelig kommer ned på hva du håper å få ut av turen. Det er en god måte å se på det på. Jeg må definitivt reflektere over prioriteringene mine. Absolutt. Bare ta deg tid til å tenke gjennom det. Jeg er glad for å brainstorme mer hvis du trenger det. Fantastisk. Takk, Anna. Jeg tror jeg har en bedre idé om hvordan jeg skal gå frem nå. Utmerket. Jeg er glad jeg kunne bidra til å gi et nytt perspektiv. Bare gi meg beskjed om hva du bestemmer deg for. Vil gjøre det? Ok. På tide å få denne turplanleggingen i gang. Setter pris på at du chatter gjennom det med meg. Selvfølgelig. Når som helst. Jeg er spent på å høre alt om reisene dine, uansett hvor du ender opp. Definitivt. Dette kommer til å bli et fantastisk eventyr. Jeg kan føle det. Leksjon 8. Utforske alternative pendlinger. God morgen, Anna. Har du noen gang vurdert å sikre til jobb? God morgen, John. Egentlig har jeg tenkt på det i det siste. Hva fikk deg til å ta det opp? Vel, jeg har prøvd å finne måter å være mer miljøvennlig og få litt trening i min daglige rutine.
Det er en god idé. Sykling til jobb vil definitivt sjekke begge disse boksene. Nøyaktig. I tillegg kan det spare meg massevis på bensin og parkeringsutgifter. Det er sant. Kostnadsbesparelsen ville være en fin bonus. Har du gjort det før? Nei, ikke ennå, men jeg har forsket på ruter og utstyr. Det virker gjennomførbart, selv om det kan ta litt justering. Jeg kan forestille meg. Å bytte opp pendlingen din slik er en stor forandring. Har du tenkt på logistikken? Vel, jeg må finne ut hvordan jeg trygt kan lagre sykkelen min på kontoret. Og jeg må planlegge for været, selvfølgelig. Definitivt. Dette er viktige hensyn. Men jeg synes det er fantastisk at du utforsker dette. Takk, Anna. Det er litt skremmende, men jeg er spent på de potensielle fordelene. Jeg hører deg. Noen ganger kan det føles litt skremmende å prøve noe nytt, men det kan være veldig givende. Det er et godt poeng. Jeg er villig til å gi det en sjanse og se hvordan det går. I verste fall går jeg bare tilbake til å kjøre. Nøyaktig. Det trenger ikke å være en alt eller ingenting-ting. Du kan alltid skalere den tilbake om nødvendig. Definitivt. Ok, jeg skal begynne å kartlegge en plan. Ønsk meg lykke til. Lykke til, John. Jeg synes det er en god idé, og jeg hjelper gjerne slik jeg kan. Fantastisk. Takk, Anna. Jeg vil holde deg oppdatert om sykkelpendlingen min. Leksjon 9. Før i Friends. Hei, Anna. Har du seledyr? Ja, det gjør jeg. Jeg har en hund og en katt. De er mine lodne følgesvenner. Det er kjempebra. Jeg elsker dyr. Hva slags hund og katt har du? Vel, hunden min er en golden retriever som heter Buddy. Han er så søt og energisk. Golden retrievere er så fantastiske hunder. Og hva med katten din? Katten min er en calico som heter Mittens. Hun er litt mer uavhengig, men hun er veldig kjærlig. Calicos er vakre. Det høres ut som om du har en ganske dynamisk duo der. Absolutt. De holder meg på tærne, men jeg elsker dem. Er du også en kjæledyrperson? Du vedder på? Jeg har en labrador som heter Daisy. Hun er min beste lodne venn. Labradorer er så lojale og kjærlige hunder. Jeg kan se hvorfor Daisy er kompisen din. Definitivt. Hun har vært ved min side i årevis. Husdyr blir virkelig en del av familien, ikke sant? Definitivt. De gir så mye følgesvenn og glede. Jeg kunne ikke forestille meg livet mitt uten Buddy og Mittens. Samme her. Daisy har vært der for meg gjennom tykt og tynt. De gir virkelig så mye lykke. Absolutt. Den ubetingede kjærligheten og støtten fra kjæledyrene våre er virkelig spesiell. Kunne ikke vært mer enig. Greit, jeg må gi Daisy litt ekstra kos når jeg kommer hjem. Jeg er sikker på at hun vil sette pris på det. Nyt tiden din med din lodne venn.
Takk, Anna. Gi Buddy og Mittens noen kjæledyr til meg også, ok? Leksjon 10. Komme til bussholdeplassen. Hei, Anna. Jeg er litt fortapt. Jeg må komme meg til busstasjonen, men jeg er ikke sikker på hvilken rute jeg skal ta. Å, ikke noe problem. La meg prøve å hjelpe deg. Hvor starter du fra? Jeg er på hjørnet av Maun og Å. Jeg prøver å komme meg til busstasjonen i sentrum. Ok, jeg skjønner det. Derfra vil du gå sørover på Oak Street. Busstasjonen bør være omtrent en 10 minutters spasertur. Fantastisk, takk. Og når jeg kommer til busstasjonen, hvilken buss skal jeg ta for å komme meg til sentrum? La meg tenke. Buss nummer 12 går direkte til sentrum. Den skal løpe hvert 20 minutt eller så. Perfekt. Tallet 12. Jeg setter stor pris på at du ledet meg gjennom dette, Anna. Jeg vil ikke gå glipp av bussen min. Selvfølgelig. Jeg vet at det kan være vanskelig å navigere i offentlig transport, spesielt hvis du ikke er kjent med området. Definitivt. Jeg kjører vanligvis, så dette er litt utenfor mitt element. Men jeg prøver å være mer miljøvennlig. Det er flott, John. Å ta bussen er en fantastisk måte å redusere karbonavtrykket på. Og det er egentlig ikke så komplisert når du først har fått tak i det. Jeg er sikker på at du har rett. Ok, jeg drar ut nå. Ønsk meg lykke til. Lykke til. Bare husk, sørover på Oak til busstasjonen, så se etter buss nummer 12. Du har dette. Fantastisk. Takk igjen, Anna. Jeg skal fortelle deg hvordan det går. Høres bra ut. Ha en flott tur, og ikke nøl med å ta kontakt hvis du trenger annen hjelp. Vil gjøre det. Snakkes senere. Leksjon 11. En strandferie. Hei, Anna. Hva med å besøke en strand i nærheten i helgen? Jeg kunne bruke litt tid til å slappe av og nyte solen. En strandtur høres helt perfekt ut. Har du noen spesifikke strender i tankene? Vel, det er den fine lille kystbyen omtrent en time herfra. Jeg hører strendene der er vakre. Ja, jeg kjenner den du snakker om. Sandstrendene og glitrende blått vann er bare fantastisk. Fantastisk, det var den jeg håper du ville anbefale. Jeg vil gjerne tilbringe en dag med å utforske og slappe av der. Definitivt. Det er et så fredelig og pittoresk sted. I tillegg er det mange morsomme små butikker og restauranter å sjekke ut. Perfekt. Det er akkurat det jeg trenger, en fin tempoendring fra byens sas og mas. Absolutt. Det vil være den ideelle miniferien. Vi kan pakke en piknik, ta med litt solkrem, og bare suge opp kystvibber. Høres himmelsk ut. Jeg kan allerede forestille meg at vi rusler langs strandpromenaden og hører på bølgene krasje. Meg også, og vi må sørge for å dyppe tærne i vannet. Kanskje til og med ta en svømmetur hvis det er varmt nok. En svømmetur høres guddommelig ut. Jeg blir avslappet bare av å tenke på det. Dette er akkurat hva legen bestilte. Haha,
Jeg kunne ikke vært mer enig. En stranddag er det perfekte middelet for hverdagens stress. Nøyaktig. Ok, la oss begynne å planlegge dette lille sjøeventyret. Jeg kan ikke vente. Heller ikke meg. Dette kommer til å bli så gøy. Jeg teller allerede dagene ned. Kjempebra. Ok, jeg begynner å se på hotellalternativer og ordne. Dette kommer til å bli flott. Fantastisk. Bare gi meg beskjed om hva jeg kan gjøre for å hjelpe. Jeg er så spent på strandferien vår. Vil gjøre det? Takk, Anna. Ok, på tide å dagdrømme om å bygge sandslott og fange noen stråler. Leksjon 12. Vandringseventyr. Jeg elsker fotturer. Det er en fin måte å nyte naturen og holde seg aktiv. Meg også. Det er ingenting som å komme seg ut på stiene og utforske naturen. Absolutt. Den friske luften, den vakre naturen, følelsen av prestasjon, alt er så forrykende. Definitivt. Og det er en så fredelig og forankret opplevelse, tror du ikke? Helt. Det lar meg bare koble fra sjas og mas i hverdagen. Nøyaktig. Det er den perfekte måten å lade opp og koble til igjen med deg selv. Kunne ikke vært mer enig. Har du noen favoritt-tursteder her? Ja, det er denne virkelig nydelige stadsparken omtrent en time unna. Stiene der er bare fantastiske. OOH, det må jeg sjekke ut. Jeg er alltid på utkikk etter nye turopplevelser. Det er det beste. Det er stier for alle forskjellige ferdighetsnivåer, så det er flott for både erfarne turgåere og nybegynnere. Fantastisk, det høres perfekt ut. Jeg vil gjerne planlegge en dagstur dit snart, hvis du er klar for det. Definitivt. Jeg blir gjerne med deg. Vi kan pakke en lunsj og lage en hel dag av det. Høres ut som en plan. Jeg gleder meg til å snøre på meg støvlene og dra på stiene med deg. Heller ikke meg. Det kommer til å bli så gøy. Bare å være ute i naturen. Nyte naturen. Absolutt. Jeg kan allerede føle stresset smelte bort bare å tenke på det. Samme her. Fotturer er virkelig den beste måten å lade opp og koble til igjen. Kunne ikke vært mer enig. Ok, la oss begynne å planlegge turutflukten vår. Høres bra ut. Jeg er så spent. Dette kommer til å bli et fantastisk eventyr. Jeg er ikke i tvil om det. Ok, på tide å gjøre ryggsekken klar. Leksjon 13. Bevare naturlige underverker. World Wildlife-kommisjon viste nylig hvordan regjeringer kan jobbe for å gjøre besøk til naturlige underverker som Niagara Falls til en mer bærekraftig opplevelse. Å, det er fascinerende. Jeg er veldig interessert i å høre mer om anbefalingene deres. Å beskytte disse ikoniske naturområdene er så viktig. Absolutt. Rapporten fremhevet noen viktige strategier, som å implementere B6-kvoter og fremme miljøvennlige transportalternativer. Det gir mye mening. Å kontrollere antall besøkende, oppmuntre til bærekraftige reisemetoder kan gå langt.
Definitivt. De foreslo også å investere i infrastruktur for å minimere miljøpåvirkningen, som å bygge strandperader i stedet for asfalterte stier. Smart. Det bidrar til å bevare de delikate økosystemene rundt disse naturlige attraksjonene. Hver liten bit hjelper, ikke sant? Definitivt, og rapporten understreket verdien av å utdanne besøkende om bevaring og ansvarlig reiselivspraksis. Det er et flott poeng. Å styrke mennesker med kunnskap er avgjørende. Hvis de forstår viktigheten, er det mer sannsynlig at de gjør sin del. Nøyaktig. Målet er å la folk oppleve og sette pris på disse underverkene, samtidig som de beskytter dem i generasjoner fremover. Absolutt. Det handler om å finne den balansen, muliggjøre tilgang, men på en bærekraftig måte. Jeg er virkelig imponert over kommisjonens helhetlige tilnærming. Meg også. Det er et komplekst problem, men de ser ut til å ha identifisert noen praktiske løsninger som kan utgjøre en reell forskjell. Avtalt. Jeg håper regjeringene tar disse anbefalingene til hjertet og implementerer dem. Våre naturskatter er uerstattelige. Kunne ikke vært mer enig. Dette er et viktig skritt for å bevare disse ikoniske nettstedene for fremtiden. Jeg er glad for å se denne innsatsen i gang. Definitivt. Det gir meg håp om at vi kan finne måter for folk å nyte naturens skjønnhet på en ansvarlig måte uten å gå på akkord med den. Nøyaktig. Greit. Jeg føler meg inspirert til å planlegge mitt neste miljøvennlige eventyr. Hva sier du at vi sjekker ut et av de bærekraftige naturlige underverkene? Absolutt. Jeg er inne. Dette kommer til å bli en fantastisk mulighet til å oppleve og sette pris på naturen på en bevisst måte. Jeg kan ikke vente. Ok, la oss begynne å undersøke noen alternativer. Dette kommer til å bli episk. Leksjon 14. Stilig og rimelig mote. Enig. Antrekket skal være varmt, stilig og rimelig. Noen ideer om hvor vi kan finne noe sånt? La meg tenke. Det er den nye butikken i sentrum som ser ut til å ha noen virkelig fasjonable, men budsjettvennlige alternativer. Jeg har ikke sjekket det stedet ennå. Hva slags ting har du sett der? Vel, sist jeg var inne, hadde de noen flotte gensere, veldig koselige, men også veldig elegante, og prisene var ganske rimelige. Fantastisk, det er akkurat det jeg leter etter. Et sted jeg kan få et fint vintertøystykke uten å bryte pengene. Definitivt. De hadde også noen søte jakker og tilbehør som passer godt sammen med en genser. Perfekt. Jeg ser for meg å sette sammen et veldig sammensatt, men behagelig utseende i kaldt vær. Absolutt. Og det beste er at du ikke trenger å ofre stil for rimelig pris. Nøyaktig. Jeg hater å måtte velge mellom kvalitet og pris. Det er flott når du kan finne begge deler. Helt enig. Og jeg tror de til og med hadde noen fine støvler som ville fullføre antrekket pent.